Kanskje. Nei. Hvis de reporter deg, så... Det ser ikke bra ut, liksom. Det er to... Bare ditt på intervju. Det er to biler. Han er ikke noe gang. Jeg vet. Jeg er ikke mitt på intervju, nei. Hello, sir. I'm behind you. Please take your hands over here, or you're dead. Vi har en nyskjett om handen her. Vi har en nyskjett om handen her. Please take your hands over here right now, sir. Sir, you two, or else... To swords, if I should. De prøvde å ha det hjemme meg, begge to. Han ene var ikke nisjetet med meg en gang, og begynte å treffe meg med kuler. Holy shit, hvor var han andre? Oh my god! Han kom løpende fra utsiden. Microphone muted. Jesus Christ, trying to shoot me, for no reason. And, why are you turning around, sir? En wheelstop her. EX. Har du medkit så jeg kan hile meg selv? Shit, det er jævlig med folk, eller? Har du medkit så jeg kan hile meg selv? Microphone muted. Ja, det har jeg. My weapon is fire. Jo, hva er det EX her de kommer mot denne? Kør. Åh, tenk hvor den er også. Hello, guys! Bro, I just need a repair kit, bro. What? Åh, det er Nate, da. I just need a repair kit, bro. Sorry, I just buy a repair kit. I just stopped these guys robbing the police station. So, how are you guys doing? I'm going to give it to the police, so don't you worry. Hello? I need shit to buy, I need shit to buy. Jeg har tre EX-frags nå. Backer du meg, eller? Ja, jeg har tatt tre stykker. Ja, jeg ser det. Jævlig bra. Jeg ser ingen her, dude. Hvem har du posisjon på noen av dem? Nei, de stakk ordre. Det er en kolen bak der, som ser ut som... Politiet, jeg tar kontakt med den. Mimi, hva skjer? What? Jo, Markus, du for fyr? Mikrofon aktivert. Mikrofon muted. Jo, buddy. Police, help.